Da vil jeg veldig gjerne invitere første forsker opp, Nora Sveaas. Hun forsker og psykolog som har fokusert på flyktninger og spesielt mennesker som har vært traumatisert i forbindelse med grove menneskerettigheter og konflikter. Og du har vært medlem av FNs torturkomité, og i 2009 så fikk hun faktisk Amnesty menneskerettighetspris for arbeid med flyktninger og asylsøkere. Og det som jeg lurer litt på, for du har jo jobbet med dette temaet veldig, veldig lenge, hva var det som fikk deg til å begynne å fokusere på flyktninger? Før jeg sier det, så har jeg også lyst til å si at det er utrolig spennende å se at det er så mange som har lyst til å være med og diskutere et tema som er så viktig som flyktninger og helse. Nei, jeg tror nok at jeg, så lenge jeg nesten kan huske, har vært opptatt av hva er det, altså hvordan politiske prosesser, hvordan udemokratiske, autoritære samfunn og grove menneskerettighetsbrudd preger mennesker, familier og samfunn. Og tenk på hvordan er det, altså hvordan kan man jobbe mot dette? Og da jeg da valgte psykologi som fag, så ga jo det meg en anledning både til å arbeide med personer som hadde vært direkte berørt av overgrepene, samtidig som jeg har nok vært litt aktivistisk på den måten at jeg har forsøkt der jeg kunne både å undervise, snakke om menneskerettigheter og forske omkring måter å hjelpe folk på. Samtidig som jeg har vært opptatt av å se på hva kan samfunn gjøre etter krig og konflikt for å rette opp alle feilene, for å skape balanse og rettferdighet. Og så har jeg da hatt den anledning også da til å bruke den psykologiske bakgrunnen og ballasten til også forsøke å bekjempe menneskerettighetsbrudd gjennom overvåkningsmekanismer, slik som for eksempel du nevnte traktatkomiteer i FN og andre sivile organisasjoner, ikke minst i Norge og andre steder. Så det er nok noe av bakgrunnen. Og særlig er nok opptatt av dette med retten til helse og retten til rehabilitering etter menneskerettighetsbrudd. Takk. Det er veldig flott å ha deg med her. Da vil jeg invitere opp neste forsker. Wasim Sahid er lege og doktorgradsstipendiat. Han har skrevet veldig mye om helse og innvandring og deltatt i offentlig debatt, blant annet som Twitter-legen. Og han har vært med i et forum som har gitt råd til helsedirektoratet om minoritetshelse. Velkommen. Takk. Du har jo deltatt lenge og mye i offentlig debatt, blant annet på Twitter. Har du lagt merke til om det har kommet opp noen nye diskusjoner etter at flyktningekrisen begynte? Altså, har det kommet fram noe nytt om helse og innvandring? Når det gjelder helse og innvandring, så er jo det, altså debatten rundt det har jo tradisjonelt handlet om de typiske temaene som livsstilssykdommer blant innvandrere, som høyere forekomst av psykisk sykdom, sosiale problemer, importsykdommer, altså infeksjoner, fordi vi flytter på oss, tar med oss ting. Så det er det som har tradisjonelt dominert helseinnvandring, eller innvandringshelsedebatten. Når det gjelder flyktningekrisen, så har vel ikke den egentlig eksistert lenge nok til at det skal kunne prege den debatten. Det har jo selvfølgelig vært i hvert fall ikke i den grad at det har begynt å påvirke samtalene i miljøene i stor nok grad ennå. Det har jo vært litt snakk om at folk har vært utsatt for traumer, psykologiske ting som de tar med seg, en helt annen bagasje, og hvordan det kan påvirke måten de skal fungere på i samfunnet når de kommer hit. Ellers er det sånn at vi helsearbeidere, vi merker jo, har begynt å merke at det har kommet nye mennesker, og at de også er i behov av helsetjenesten. Og det som har vært påfallende for min del, det jeg har lagt mest merke til, er at det meste av de helseproblemene eller helseutfordringene som flyktningene har, det er de samme tingene som du og jeg og vi alle andre har. Det er faktisk helt vanlige ting som prevensjonsveiledning, blodtrykksmedisiner, diabetesmedisiner, blodtrykkskontroll. Det er det som egentlig er dominerende, og det viser jo nå at dette her, og de som kommer, at det er mennesker som oss. Ja. Takk for at du er med her i dag.
Og så sist, men ikke minst, vi har jo med oss sosialmedisiner Per Fugli. Han har kritisert både egen profesjon og vært motstander av byråkratiseringen av norsk helseinstitusjon. Og så har du vist at samfunnsmedisin, det handler om å skape og dele verdighet med sårbare grupper. Og du har jo deltatt med utallige foredrag og debattinnlegg. Og vi synes det så stor stas å ha med deg her i kveld. Men jeg tenkte, Per, før vi begynner å snakke om flyktninger, så var det en ting jeg hadde lyst til å spørre deg om. Fordi du har jo fått påvist kreftsvulster og har sagt at du ikke ønsker å ha noe mer behandling. Og du ønsker jo selvfølgelig å bruke tiden din på å ha det mest mulig hyggelig sammen med de du er glad i og familien din. Og jeg vet at din kjæreste sitter her sammen med oss her i dag. Men jeg tenkte, du velger å bruke tiden sammen med oss. Kan du si litt om hvorfor du gjør det? Ja, men altså da må jeg hilse deg fra en blåmanett. Fordi jeg var i juni i fjor, så var jeg på Rivieraen som playboy. Er det noe å le av? Tror dere ikke jeg kan være playboy på Rivieraen? Jeg var i Nice en hel uke, og så var jeg i Monaco en dag, for det ligger like ved siden av. Og der er noe som heter det Oceanografiske museum. Det er et stort, stort havakvarium med alle slags underlige fenomener fra havet. I det akvariet, Bjørg, så er det en sal, 7-8-9 meter lang. I den salen er det ett akvarium, bare ett, 4 meter langt kanskje. I det akvarium er det bare en skapning, hun heter Aurelia Aurita Punctata. Det er en blå manett. Transparant, koboltblå, ufattelig vakker. Og hennes liv, ikke sant, hun er omtrent sånn. Så tenk deg, nå snur jeg ryggen til deg, Vassen. Tenk deg, hun er her. Kontraksjon fram som en pil. 2 meter drives tilbake av motstrøm. Ny sammentrekning fram som en pil. 2-3 meter drives tilbake til start. Ny kontraksjon fram tilbake. Sånn var hennes liv. Og noen som kjenner seg igjen. Nei, men hør, ikke sant? Altså, dere forstår at det var et eksistensielt utfordrende syn som har med ditt spørsmål å gjøre. Hvorfor? Og jeg ble sittende på en benk og se lenge på henne. Når ingen vakter hørte på, så spurte jeg henne rett og slett. Hva er meningen? Og da svarte hun, det er jo bare fantasi, men jeg innbilte meg at hun svarte, å være i livet. Og et øyeblikk så falt jeg for det svaret. Men ved ettertanke, mine venner, det er ikke nok. Nei. Kanskje for en manet, men ikke for oss. Ikke for flyktningen, ikke for menneskene. Altså, vi må ha mening. Vi må ha grunner til å være her. Og det er svar på ditt spørsmål.